Slått hjørnespark, og så det en heading som står rett ned, og det står 1-0 til Fredrikstad, og det lagets kaptein som går foran. Sansara på lang avstand, og se på den fra Fredrikstads kaptein. Den treffer tverrleggeren. Fantastisk tilslag fra Netan Sansara. Hadde den sittet, så hadde det vært utvilsomt en kandidat til årets scoring. Kan dytte til høyre, velger å legge inn på første. Skuddet blir blokkert. Spillegget klareres ut fra Sansara. Fredrikstad gode her, og spiller inn til Vestgaard. Vestgaard setter 2-1 for Fredrikstad. Og det jo genistrek fra Bengts hos Philip Vestgaard. Gjør så godt han kan. Frem til et hjørnespark. Oi, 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 hva det som skjer? Fra Sansara! Gjør han det bevisst? Dere feiler han på innlegget ut av intet. Den nye spilleren til Fredrikstad, Netan Sansara. Vestgaard til Agnestein.
som kommer sig in men där är Netan Sansara glimrande I tacklingen. Sätter den in och så står det 1-0 till Fredrikstad. Netan Sansara skår sitt tredje mål för säsongen och sørger för att det är jubel på bortetribunen. Netan Sansara kom till Fredrikstad I sommar. Sansara fin på B-sveien. Tar han plass nok til å få slått inn. Slår inn også. Dette brandmannskapet, Amin Nori blant de innlegget. Da stopper spill av Sansara. Fram. Så fast. Strålende av Sansara. Redusering av et faktum. Vi fikk flere innleggssituasjoner på radar. Sansara. Bjørnar Holmvik. Ikke dårlig slått. Der vi scoring for Fredrikstad. Og det kommer etter dødball, og det Netan Nico Sansara. Av alle som sender Fredrikstad.